Du hører på Lydbok av Johannes åpenbaring. Introduksjon til Johannes åpenbaring. Den siste boken i Bibelen er skrevet av Johannes, Jesu apostel. Dette bekreftes også av en rekke kirkefedre. I den første delen av boken får vi høre om den åndelige tilstanden i 7 menigheter i Lilleasia. Så kommer en rekke profetier om Jesu gjenkomst, om verdensdommen, om utviklingen i verden, om antikrist og Satan. Et endelig oppgjør mellom Guds rike og Satans rike skal finne sted, og djevelen skal være bundet i 1000 år. Deretter omtales den nye himmel og den nye jord. Ordet «åpenbare» betyr å avdekke eller å avsløre. Boken ble nedskrevet på øya Patmos, der apostelen Johannes var i fangenskap. Boken avsluttes med en sterk advarsel om å ikke legge noe til eller trekke noe fra de profetiske ord fra Gud. Johannes åpenbaring, kapittel 1. Jesu Kristi åpenbaring, som Gud gav ham for å vise sine tjenere de ting som snart må skje. Han sendte bud og gjorde det kjent ved sin engel for sin tjener Johannes, som har vitnet om Guds ord, og Jesu Kristi vitnesbyrd om alt han så. Salig er den som leser, og de som hører ordene i denne profetien, og holder fast på det som er skrevet i den, for tiden er nær. Johannes til de 7 menighetene i Asia. Nåde være med dere, og fred fra han som er, og som var, og som kommer, og fra de 7 ånder som er foran hans trone, og fra Jesus Kristus, det troverdige vitne, den førstefødte av de døde, og herskeren over kongene på jorden. Han som elsket oss og renset oss fra våre synder i sitt eget blod, og som har gjort oss til konger og prester for sin Gud og far. Han tilhører æren og herredømme i all evighet. Amen. Se, han kommer med skyene, og hvert øye skal se ham, også de som gjennomboret ham. Og alle jordens folkestammer skal jamre seg over ham. Ja, amen. Jeg er alfa og omega, begynnelsen og enden, sier Herren. Han som er og som var og som kommer, den allmektige. Jeg, Johannes, deres bror, som har del med dere i trengselen, og rike og Jesu Kristi tålmodighet, var på den øya som kalles Patmos, for Guds ords og Jesu Kristi vitnesbyrd skyld. På Herrens dag ble jeg grepet av ånden, og bak meg hørte jeg en sterk røst som av en basun, og den sa: «Jeg er alfa og omega, den første og den siste. Og det du ser, skriv det ned i en bok og send det til de 7 menighetene i Asia, til Efesos, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardes, Philadelphia og Laodikea.» Jeg snudde meg for å se røsten som talte til meg. Da jeg hadde snudd meg, så jeg 7 lysestaker av gull, og midt mellom de 7 lysestakene så jeg en som lignet menneskesønnen, kledd i en fotsid skjortel, ombundet med et gullbelte om brystet. Hans hode og hår var hvitt som ull, så hvitt som snø, og hans øyne var som flammende ild. Føttene hans var som fint kobber, som om de var glødet i en smelteovn, og røsten hans bruste som av mange vann. I sin høyre hånd hadde han 7 stjerner. Ut av hans munn gikk et skarpt, tveget sverd, og hans åsyn var som solen når den skinner i sin kraft. Da jeg så ham, falt jeg ned som død ved føttene hans. Men han la sin høyre hånd på meg og sa: «Frykt ikke, jeg er den første og den siste. Jeg er han som lever og var død, og se, jeg er levende i all evighet. Amen. Jeg har nøklene til dødsriket og til døden. Skriv det du har sett, både det som er og det som skal skje etter dette. Dette er hemmeligheten med de 7 stjernene du så i min høyre hånd, og de 7 lysestakene av gull. De 7 stjernene er englene for de 7 menighetene, og de 7 lysestakene du så, er de 7 menighetene.» Johannes åpenbaring, kapittel 2.
Skriv til engelen for menigheten i Efesos. Dette sier han som holder de sju stjernene i sin høyre hånd, og som vandrer midt blant de sju lysestakene av gull. Jeg vet om dine gjerninger, arbeidet ditt, tålmodigheten din, og at du ikke kan tåle de onde. Du har prøvd dem som sier de er apostler, og ikke er det, og du har funnet ut at de er løgnere. Du har holdt ut, og du har tålmodighet, og du har arbeidet for mitt navns skyld uten å bli trett. Likevel har jeg dette imot deg, at du har forlatt din første kjærlighet. Husk derfor hvor du har falt fra. Omvend deg og gjør de første gjerningene. Ellers skal jeg brått komme over deg og flytte lysestaken din fra sitt sted, hvis du ikke omvender deg. Men dette har du. Du hater Nikolaitenes gjerninger som jeg også hater. Den som har øre, hør hva ånden sier til menighetene. Den som seirer, han vil jeg gi å ete av livets tre, som er midt i Guds paradis. Skriv til engelen for menigheten i Smyrna. Dette sier den første og den siste, han som var død og ble levende. Jeg vet om dine gjerninger, din trengsel og din fattigdom, men du er rik. Og om bespottelsen fra dem som sier de er jøder og ikke er det, men er en Satans synagoge. Frykt ikke for noe av alt det du skal komme til å lide. Se, djevelen kommer til å kaste noen av dere i fengsel, for at dere skal bli prøvd, og dere skal ha trengsel i 10 dager. Vær tro inntil døden, og jeg skal gi deg livets krone. Den som har ører, hør hva ånden sier til menighetene. Den som seirer, skal slett ikke bli rammet av den annen død. Skriv til engelen for menigheten i Pergamos. Dette sier han som har det skarpe, tveeggede sverdet. Jeg vet om dine gjerninger og hvor du bor, der Satans trone er. Du holder fast med mitt navn og har ikke fornektet min tro, selv i de dager da Antipas var mitt trofaste vitne, han som ble drept hos dere der Satan bor. Men jeg har noen få ting imot deg, for du har noen der som holder fast på Biliams lære, han som lærte Balak å legge en snublestein for Israels barn, og spise kjøtt som var offret til avguder og til å leve i hor. Slik har også du noen som holder fast ved Nikolaitenes lære som jeg hater. Omvend deg, ellers kommer jeg brått over deg, og jeg vil kjempe mot dem med sverdet fra min munn. Den som har ører, hør hva ånden sier til menighetene. Den som seirer, vil jeg gi å ete av den skjulte manna. Jeg vil gi ham en hvit sten, og på stenen er det skrevet inn et nytt navn som ingen kjenner uten den som får det. Skriv til engelen for menigheten i Thyatira. Dette sier Guds sønn, som har øyne som flammende ild og føtter som fint kobber. Jeg vet om dine gjerninger, din kjærlighet, din tjeneste, din tro og din tålmodighet. Men når det gjelder gjerningene dine, er de siste flere enn de første. Likevel har jeg noen få ting imot deg, for du tillater kvinnen Jezabel, hun som kaller seg selv profetinne, å lære å forføre mine tjenere til å leve i hor og spise kjøtt som er offret til avguder. Jeg ga henne tid til å omvende seg fra sitt horesliv, men hun omvendte seg ikke. Se, jeg kaster henne på sykeseng, og den som begår ekteskapsbrudd med henne kaster jeg ut i stort hengsel, hvis de ikke omvender seg fra sine gjerninger. Jeg vil utrydde barna hennes ved død, og alle menighetene skal kjenne at jeg er den som ransaker nyrer og hjerter, og jeg vil gi enhver av dere etter deres gjerninger. Men nå sier jeg til dere, og til de andre i Thyatira, enhver som ikke har denne læren, som ikke har kjent Satans dybder, som de sier, jeg skal ikke legge noen annen byrde på dere. Bare hold fast på det dere har, inntil jeg kommer. Den som seirer og holder fast på mine gjerninger inntil enden, han vil jeg gi makt over folkeslagene. Han skal herske over dem med jernstav. Som pottemakerens kar skal den bli slått i stykker, slik jeg også har fått det overgitt av min far. Og jeg vil gi ham morgenstjernen.
Den som har ører, hør hva ånden sier til menighetene. Johannes' åpenbaring, kapittel 3. Skriv til engelen for menigheten i Sardes. Dette sier han som har de sju Guds ånder og de sju stjernene. Jeg vet om gjerningene dine, at du har et navn av å leve, men du er død. Våkn opp og styrk det som enda er igjen, det som er i ferd med å dø, for jeg har ikke funnet gjerningene dine fullkomne for Gud. Husk derfor på hvordan du tok imot og hørte. Hold fast på det og omvend deg. Derfor, hvis du ikke vil våke, skal jeg komme som en tyv, og du skal ikke vite hvilken time jeg kommer over deg. Du har noen få navn også i Sardes som ikke har flekket i klærne sine. De skal gå omkring med meg i hvite klær, for de er verdige til det. Den som seirer skal bli ikledd i hvite klær, og jeg skal slett ikke stryke navnet hans ut av livets bok. Men jeg skal bekjenne hans navn for min far og hans engler. Den som har ører, han hører hva ånden sier til menighetene. Og skriv til engelen for menigheten i Filadelfia. Dette sier den hellige, den sannferdige, han som har Davids nøkkel, han som åpner opp og ingen lukker igjen, og lukker igjen og ingen åpner opp. Jeg vet om gjerningene dine. Se, jeg har satt foran deg en åpen dør, og ingen kan lukke den igjen. For du har liten styrke, og du har holdt fast på mitt ord, og du har ikke fornektet mitt navn. Se, jeg vil la noen av Satans synagoge, de som sier at de er jøder og ikke er det, men lyver. Se, jeg skal få dem til å komme og tilbe for føttene dine, og de skal kjenne at jeg har elsket deg. Fordi du har tatt vare på mitt ord om utholdenhet, vil jeg også holde deg borte fra den prøvelsens time som skal komme over hele verden, for å prøve dem som bor på jorden. Se, jeg kommer snart. Hold fast på det du har, så ingen skal ta kronen din. Den som seirer, vil jeg gjøre til en søyle i min Guds tempel, og han skal aldri mer gå utenfor. Jeg vil skrive min Guds navn på ham, og navnet på min Guds by, det nye Jerusalem som kommer ned fra himmelen fra min Gud. Jeg vil skrive mitt nye navn på ham. Den som har ører, hør hva ånden sier til menighetene. Skriv til engelen for Laodikeernes menighet. Dette sier han som er Amen, det trofaste og sanne vitne, opphavet til Guds skaperverk. Jeg vet om gjerningene dine. Du er hverken kald eller varm. Om du enda var kald eller varm. Derfor, fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. Fordi du sier jeg er rik og har fått overflod, og har ikke behov for noe, og ikke vet at du er elendig, ynkelig, fattig, blind og naken. Jeg råder deg til å kjøpe gull av meg, gull renset i ild så du kan bli rik, og hvite klær så du kan være påkledd, så din nakenhets skam ikke skal bli avslørt, og øyensalve til å salve øynene dine med så du kan se. Alle dem jeg elsker, refser og tukter jeg. Vær derfor nidskjær og omvend deg. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, vil jeg gå inn til ham og holde måltid med ham og han med meg. Den som seirer, vil jeg gi å sitte med meg på min trone, slik jeg også har seiret og satt meg med min far på hans trone. Den som har ører, hør hva ånden sier til menighetene. Johannes åpenbaring, kapittel 4. Deretter så jeg, og se, en dør var åpnet i himmelen, og den første røsten jeg hørte var lik en basun som talte til meg og sa, «Kom opp hit, så skal jeg vise deg hva som må skje etter dette!» Straks ble jeg grepet av ånden, og se, en trone var satt i himmelen. Og det satt en på tronen. Han som satt der var som jaspis og sardestein å se til, og det var en regnbue rundt tronen som lignet en smaragd.
I en ring rundt tronen var det 24 troner, og på tronene så jeg de 24 eldste som satt, kledd i hvite skjortler. De hadde kroner av gull på hodene. Fra tronen går det ut lyn, tordenrønn og røster. 7 ildfakler brenner foran tronen. Det de 7 Guds ånder. Foran tronen det et hav av glass, funklende som krystall. Midt foran tronen og rundt tronen de 4 livsvesener fulle av øyne både foran og bak. Det første livsvesen likt en løve, det andre likt en okse. Det tredje har et ansikt som et menneske, og det fjerde likt en flygende ørn. De 4 livsvesene, som har 6 vinger hver, fulle av øyne rundt omkring og på innsiden. De har ikke hvile hverken dag eller natt, men de sier: «Hellig, hellig, hellig Herren Gud, den allmektige, han som var og som og som kommer.» Hver gang livsvesenet gir pris og ære og takk til han som sitter på tronen, han som lever i all evighet, faller de 24 eldste ned foran han som sitter på tronen, og tilber han som lever i all evighet, og kaster kronene sine ned foran tronen og sier: «Du verdig, Herre, til å få prisen og æren og makten, for du har skapt alle ting, og ved din vilje består alle ting, og ved din vilje ble de skapt.» Johannes' åpenbaring, kapittel 5. I den høyre hånden til han som satt på tronen, så jeg en bokrull det var skrevet på, både på innsiden og utsiden, forseglet med 7 seil. Deretter så jeg en mektig engel som forkynte med høy røst: «Hvem verdig til å åpne bokrullen og bryte seilene på den?» Ingen i himmelen eller på jorden eller under jorden var i stand til å åpne bokrullen eller å se på den. Da gråt jeg sårt, for ingen ble funnet verdig til å åpne og lese bokrullen eller å se på den. Men en av de eldste sa til meg: «Ikke gråt. Se, løven av Judas stamme, Davids rotskudd, han har seiret. Han kan åpne bokrullen og bryte de 7 seilene på den.» Og jeg så, og se, midt foran tronen og iblant de 4 livsvesener, og midt iblant de eldste, sto et lam, som så ut som det var slaktet. Det hadde 7 horn og 7 øyne, som de 7 Guds ånder sendt ut over hele jorden. Så kom han og tok bokrullen ut av den høyre hånden på han som satt på tronen. Da han hadde tatt bokrullen, falt de 4 livsvesener og de 24 eldste ned foran lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåler fulle av røkelse, som de helliges bønner. De synger en ny sang og sier: «Du verdig til å ta bokrullen og åpne seilene på den, for du ble slaktet og har frikjøpt oss til Gud med ditt blod fra hver stamme og tungemål og folk og folkeslag. Du har gjort oss til konger og prester for vår Gud, og vi skal herske på jorden.» Jeg så, og jeg hørte røsten av mange engler rundt tronen, livsvesenene og de eldste. Tallet på dem var 10.000 ganger 10.000 og 1.000 ganger 1.000. Og de sa med høy røst: «Verdig lammet som ble slaktet, til å få makt og rikdom og visdom og styrke og ære og pris og velsignelse. Hver skapning som i himmelen og på jorden og under jorden, og de som i havet og alt det som i dem, hørte jeg si: Velsignelsen og æren og prisen og makten tilhører ham som sitter på tronen og lammet i all evighet.» Da sa de 4 livsvesener: «Amen.» Og de 24 eldste falt ned og tilba ham som lever i all evighet. Johannes' åpenbaring, kapittel 6. Jeg så at lammet åpnet et av seilene, og jeg hørte et av de 4 livsvesenene si med en røst som torden: «Kom og se!» Og jeg så, og se, en hvit hest. Han som satt på den hadde en bue, og det ble gitt ham en krone, og han dro ut seirende for å seire.
da han åpnet det andre seilet, hørte jeg det andre livsvesen si: «Kom og se!» Og en annen hest, flammende rød, dro ut. Han som satt på den, ble det gitt å ta freden bort fra jorden, for at folket skulle drepe hverandre, og det ble gitt ham et stort sverd. Da han åpnet det tredje seilet, hørte jeg det tredje livsvesen si: «Kom og se!» Og jeg så, og se, en svart hest, og han som satt på den, hadde en skålvekt i hånden. Jeg hørte en røst midt iblant de fire livsvesener som sa: «En liter hvete for en denar, og tre liter bygg for en denar, men gjør ikke skade på oljen og vinen.» Da han åpnet det fjerde seilet, hørte jeg røsten til det fjerde livsvesen si: «Kom og se!» Og jeg så, og se, en gulblek hest. Navnet på han som satt på den var Døden, og dødsriket fulgte med ham. Det ble gitt dem makt over en fjerdedel av jorden, til å drepe med sverd, med hungersnød, med død og med ville dyrene på jorden. Da han åpnet det femte seilet, så jeg under alteret sjelene til dem som har blitt drept for Guds ords skyld og på grunn av det vitnesbyrd de holdt fast på. De ropte med høy røst og sa: «Hvor lenge, Herre, du hellige og sannferdige, vil du vente før du dømmer og hevner blodet vårt på dem som bor på jorden?» Da ble det gitt en hvit skjortel til hver av dem, og det ble sagt dem at de skulle hvile en liten stund til, inntil både deres medtjenere og deres brødre som skulle bli drept som dem, var fulltallige. Jeg så da han åpnet det sjette seilet, og se, det ble et stort jordskjelv. Solen ble svart som sekkestria hår, og månen ble som blod. Stjernene på himmelen falt ned på jorden, som et fikentre som mister sine fikner når det blir ristet av en kraftig vind. Så trakk himmelen seg sammen, som når en bokrull blir rullet igjen, og hvert fjell og hver øy ble flyttet fra sitt sted. Kongene på jorden, de store menn, de rike menn, hærførerne, de mektige menn, hver slave og hver fri mann gjemte seg i hulene og i klippene i fjellene. De sier til fjellene og klippene: «Fall over oss og skjul oss for hans åsyn som sitter på tronen, og for lammets vrede, for hans vredes store dag er kommet, og hvem kan da bestå?» Etter dette så jeg fire engler stå ved jordens fire hjørner. De holdt jordens fire vinder, for at vinden ikke skulle blåse på jorden, på havet eller på noe tre. Da så jeg en annen engel stige opp fra øst, og han hadde den levende Guds seil. Han ropte med høy røst til de fire englene som var gitt å skade jorden og havet. Og han sa: «Gjør ikke skade på jorden, havet eller trærne før vi har beseglet pannene til våre Guds tjenere.» Jeg hørte tallet på dem som var beseglet. Det var 144.000 beseglede av alle Israels barns stammer. Av Judas stamme 12.000 beseglede. Av Rubens stamme 12.000 beseglede. Av Gads stamme 12.000 beseglede. Av Aschers stamme 12.000 beseglede. Av Naftali stamme 12.000. Av Manasses stamme 12.000 beseglede. Og Simons stamme 12.000. Og av Levis stamme 12.000 beseglede. Og Issakars stamme 12.000. Av Zebulons stamme 12.000 beseglede. Og Josefs stamme 12.000. Og av Benjamins stamme 12.000 beseglede. Deretter så jeg en stor skare som ingen kunne telle, av alle folkeslag, stammer, folk og tungemål, som sto foran tronen og foran lammet, kledd i hvite skjortler med palmegrener i hendene. De ropte med høy røst og sa: «Frelsen tilhører vår Gud, han som sitter på tronen og lammet.» Alle englene sto rundt tronen, og de eldste og de fire livsvesener, og de falt ned på sitt ansikt foran tronen og tilba Gud og sa: «Amen! Velsignelsen, herligheten og visdommen, takksigelsen, æren, kraften og styrken tilhører vår Gud i all evighet. Amen!» Da tok en av de eldste til ord og sa til meg: «Hvem er disse som er iført hvite skjortler, og hvor er det de kommer fra?»
Jeg sa til ham, «Herre, du vet det!» Da sa han til meg, «Dette er de som er kommet ut av den store trengsel. De har vasket sine skjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Derfor er de fremfor Guds trone og tjener ham natt og dag i hans tempel, og han som sitter på tronen skal reise sin bolig over dem. De skal hverken sulte eller tørste mer, hverken solen eller noe hete skal falle på dem mer, for lammet som er midt foran tronen skal vokte dem og lede dem til levende vannkilder, og Gud skal tørke bort hver tåre fra deres øyne.» Johannes' åpenbaring, kapittel 8. Da han åpnet det sjuende seilet, ble det stillhet i himmelen omkring en halv time. Jeg så de sju englene som står framfor Gud, og det ble gitt dem sju basuner. Og en annen engel, som hadde et røkelseskar av gull, kom da og stilte seg ved alteret. Det ble gitt ham mye røkelse, for at han skulle legge det sammen med alle de helliges bønner på gullalteret foran tronen. Røyken av røkelsen sammen med de helliges bønner steg opp foran Gud fra englenes hånd. Så tok engelen røkelseskaret, fylte det med ild fra alteret og kastet det på jorden. Det ble brusende lyder, torden og lyn og jordskjelv. De syv englene som hadde de syv basuner gjorde seg klare til å blåse i dem. Den første engelen blåste. Det kom hagl og ild blandet med blod, og det ble kastet ned på jorden. En tredjedel av trærne ble oppbrent, og alt grønt gress ble oppbrent. Så blåste den andre engelen. Og noe som lignet et stort fjell, som brant med ild, ble kastet i havet, og en tredjedel av havet ble til blod. En tredjedel av de levende skapningene i havet døde, og en tredjedel av skipene ble ødelagt. Så blåste den tredje engelen. Og en stor stjerne falt ned fra himmelen, brennende som en fakkel, og den falt på en tredjedel av elvene og på vannkildene. Navnet på stjernen er Malurt. En tredjedel av vannene ble til Malurt, og mange mennesker døde av vannet, for det var gjort bittert. Så blåste den fjerde engelen, og en tredjedel av solen ble rammet, en tredjedel av månen og en tredjedel av stjernene, for at en tredjedel av dem skulle bli formørket, slik at en tredjedel av dagen skulle miste sitt lys og natten like så. Jeg så og jeg hørte en engel fly midt på himmelen og si med høy røst, «Ve! Ve! Ve over dem som bor på jorden, på grunn av de andre basunrøstene fra de tre englene som skal til å blåse.» Johannes åpenbaring, kapittel 9. Så blåste den femte engelen. Og jeg så en stjerne som var falt fra himmelen til jorden. Han ble gitt nøkkelen til avgrunnens brønn. Han åpnet brønnen til avgrunnen, og røyk steg opp fra den, som røyken fra en stor smelteovn, og solen og luften ble formørket på grunn av røyken fra brønnen. Så kom det gresshopper fra røyken ut av jorden. Det ble gitt dem makt slik skorpionene på jorden har makt. Det ble sagt dem at de ikke skulle skade gresset eller noe som var grønt eller noe tre på jorden, men bare de menneskene som ikke har Guds seil på sin panne. De ble ikke gitt å drepe dem, men bare pine dem i 5 måneder. Deres pine var som plagen av en skorpion når den stikker et menneske. I de dager skal menneskene søke døden, men ikke finne den. De skal ønske å dø, men døden skal flykte fra dem. Gresshoppene var av utseende lik hester som var gjort klare til kamp. På hodene deres var det kroner av noe som lignet gull, og ansiktene deres lignet menneskers ansikter. De hadde hår som kvinnehår og tenner som løvers tenner, og de hadde brynje som lignet brynjer av jern, og lyden av vingene deres var som lyden av vogner med mange hester som springer ut til slaget. De har haler som skorpioner, og det var brodder i halene deres. Med disse hadde de makt til å skade menneskene i 5 måneder. Som konge over seg hadde de avgrunnens engel. Hans navn er Abaddon på hebraisk, men på gresk har han navnet Apollyon. Et ve er til ende.
Det kommer enda to verop etter dette. Så blåste den sjette engelen, og jeg hørte en røst fra de fire hornene på gullalteret som framfor Gud. Røsten sa til den sjette engelen som hadde basunen, «Løs de fire englene som bundet ved den store elven Eufrat!» De fire englene ble så løst. De som ble holdt ferdig til den time, dagen, måneden og året da de skulle drepe en tredjedel av menneskene. Tallet på rytternes hær var 2 ganger 10 000 ganger 10 000. Jeg hørte tallet på dem. Slik så jeg hestene i synet. De som satt på dem hadde brynjer i flammende rødt, hyasint blått og svovelgult. Hestenes hoder var som løvehoder, og det kom ild, røyk og svovel ut av munnen deres. Ved disse tre plagene ble en tredjedel av menneskene drept, ved ilden, ved røyken og svovelen som kom ut av munnen deres. For kraften deres i munnen og i halene. For halene deres som slanger med hoder, og med dem gjør de skade. Men resten av menneskeheten, de som ikke ble drept ved disse plagene, omvendte seg ikke fra sine henders verk, slik at de sluttet å tilbe demoner og avgudsbilder av gull, sølv, kobber, stein og tre, slik som verken kan se eller høre eller gå. De omvendte seg ikke fra sine drap eller fra sin trolldom, eller fra sin seksuell umoral, eller fra sine tyverier. Johannes åpenbaring, kapittel 10. Jeg så enda en annen mektig engel som kom ned fra himmelen, innhyllet i en sky. En regnbue var over hans hode. Ansiktet hans var som solen, og føttene hans som ildsøyler. Han hadde en liten, åpnet bok i hånden. Han satte den høyre foten på havet og den venstre foten på landjorden, og så ropte han med høy røst, som når en løve brøler. Da han hadde ropt, talte de sju tordner med sine røster. Da de sju tordner hadde talt med sine røster, skulle jeg til å skrive. Men jeg hørte en røst fra himmelen som sa til meg, «Sett seil for de ting som de sju tordner talte, og skriv dem ikke.» Engelen som jeg så stå på havet og på landjorden løftet sin hånd mot himmelen og sverget ved han som lever i all evighet, han som skapte himmelen og alt som i den, jorden og alt som på den, og i havet og alt som i det, og sa at det ikke lenger skulle være noen tid. Men i de dager når den sjuende engelen gir lyd fra seg, når han skal blåse i basunen, da skal Guds mysterium være fullendt, slik han forkynte for sine tjenere profetene. Røsten som jeg hadde hørt fra himmelen talte igjen til meg. «Gå! Ta den lille boken som åpnet i hånden på engelen som står på havet og på landjorden.» Så gikk jeg til engelen og sa til han, «Gi meg den lille boken!» Og han svarte, «Ta og spis den! Den skal gi bitter smerte i din mage, men være søt som honning i din munn.» Så tok jeg den lille boken ut av engelens hånd og spiste den. Den var søt som honning i min munn, men da jeg hadde spist den, fikk jeg bitter smerte i magen. Han sier til meg, «Du må igjen profetere om mange folk, folkeslag, tungemål og konger.» Johannes åpenbaring, kapittel 11. Det ble gitt meg et rør av siv som lignet en målestav, og engelen sto frem og sa, «Stå opp! Og mål opp Guds tempel, altere og dem som tilber der. Men la forgården som utenfor tempelet være, og mål den ikke, for den gitt til folkeslagene. Og de skal tråkke den hellige by under fot i 42 måneder. Og jeg vil gi makt til mine to vittner, og de skal profetere i 1260 dager, kledd i sekk. Disse de to oliventrær, og de to lysestakene som står foran jordens Gud. Hvis noen ønsker å skade dem, går det ild ut fra munnen deres og fortærer fienden deres. Og hvis noen ønsker å skade dem, skal han drepes på denne måten. De har makt til å lukke himmelen, slik at det ikke faller noe regn i de dagene de profeterer. Og de har makt over vannene til å gjøre dem til blod, og til å slå jorden med alle plager, så ofte de ønsker det.
Når de har fullført sitt vitnesbyrd, skal dyret som stiger opp fra avgrunnen gå til krig mot dem, seire over dem og drepe dem. De døde kroppene deres skal ligge på gaten i den store byen, som i åndelig mening kalles Sodoma og Egypt, hvor også vår Herre ble korsfestet. Så skal mennesker fra folkene, stammene, tungemålene og folkeslagene se de døde kroppene deres i 3,5 dager, og de skal ikke tillate at likene deres blir gravlagt. De som bor på jorden skal glede seg over dem. De skal være lykkelige og sende gaver til hverandre, for disse to profetene hadde plaget dem som bor på jorden. Etter 3,5 dager kom livsånden fra Gud inn i dem, og de sto opp på føttene sine, og stor frykt kom over dem som så dem. De hørte en høy røst fra himmelen si til dem, «Kom opp hit!» Og de steg opp til himmelen i en sky, og fienden deres så dem. I samme stund kom det et stort jordskjelv, og tiendelen av byen falt. I jordskjelvet ble 7000 mennesker drept, og de andre ble fylt av frykt og ga himmelens Gud ære. Det andre ved er til ende. Se, det tredje ved kommer snart. Da blåste den 7. engelen. Og det lød høye røster i himmelen som sa, «Denne verdens riker tilhører nå vår Herre og hans Kristus, og han skal herske som konge i all evighet!» De 24 eldste som satt foran Gud på tronene sine, falt ned på sitt ansikt, tilba Gud og sa, «Vi takker deg, Herre Gud, du allmektige, du som er, og som var og som kommer, fordi du har grepet din store makt og har hersket som konge. Folkeslagene raste, og din vrede er kommet, og tiden da de døde skal bli dømt, da du skal lønne dine tjenere, profetene og de hellige og den som frykter ditt navn, liten og stor, og da du skal ødelegge dem som ødelegger jorden.» Så ble Guds tempel i himmelen åpnet, og hans paktsark kunne ses i hans tempel. Og det kom lyn, bulder, torden, jordskjelv og veldig hagel. Johannes' åpenbaring, kapittel 12. Nå viste det seg et stort tegn i himmelen. En kvinne som var kledd i solen, med månen under føttene sine, og på hodet hadde hun en krone av 12 stjerner. Fordi hun var med barn, ropte hun i rier og i fødselsveer. Et annet tegn viste seg i himmelen. Se, en stor flammende rød drage som hadde 7 hoder og 10 horn og 7 kroner på hodene sine. Halen hans dro med seg 1/3 av himmelens stjerner og kastet dem ned på jorden. Dragen sto foran kvinnen som var ferdig til å føde, for å sluke barnet henne så snart hun hadde født det. Hun fødte et guttebarn som skulle herske over alle folkeslagene med jernstav, og barnet hennes ble tatt opp til Gud og hans trone. Da flyktet kvinnen ut i ørkenen, hvor hun har et sted som er gjort i stand av Gud, for at de skulle gi henne mat der i 1260 dager. Det brøt ut krig i himmelen. Mikael og englene hans kjempet mot dragen, og dragen og englene hans kjempet, men de fikk ikke overtaket, og det ble heller ikke funnet plass for dem i himmelen lenger. Så ble den store dragen kastet ut, den gamle slangen, han som kalles djevelen eller Satan, han som forfører hele verden. Han ble kastet til jorden, og englene hans ble kastet ut sammen med ham. Da hørte jeg en høy røst i himmelen si, «Frelsen og styrken og riket tilhører fra nå av vår Gud, og makten tilhører hans Kristus, for anklageren blant brødrene våre, han som anklaget dem framfor Gud dag og natt, er kastet ned. De har seiret over ham i kraft av lammets blod, og det ordet de vitnet, og de hadde ikke sitt liv skåret like til døden. Gled dere derfor, dere himler, og dere som bor i dem. Ved over jordens og havets innbyggere, for djevelen er kommet ned til dere med stor vrede, for han vet at han har en kort tid.» Da dragen så at han var kastet til jorden, forfulgte han kvinnen som hadde født guttebarnet. Men kvinnen ble gitt de 2 vingene fra den store ørnen, for at hun skulle fly ut i ørkenen til sitt eget sted,
hvor hun blir næret for en tid og tider og en halv tid, borte fra slangens ansikt. Så spydde slangen vann som en flodbølge ut av munnen sin etter kvinnen, for å få henne til å bli skyllet bort av flodbølgen. Men jorden kom kvinnen til hjelp, og den åpnet sin munn og slukte flodbølgen dragen hadde spydd ut. Dragen ble rasende på kvinnen, og han gikk for å føre krig mot de andre av hennes slekt, dem som holder Guds bud og har Jesu Kristi vitnesbyrd. Johannes åpenbaring, kapittel 13. Så sto jeg på sanden ved havet, og så et dyr stige opp fra havet. Det hadde 7 hoder og 10 horn, og på hornene hadde de 10 kroner, og på hodene hadde de et bespottelig navn. Dyret jeg så var som en leopard. Føttene hans var som føttene til en bjørn, og munnen som munnen på en løve. Dragen ga ham sin kraft, sin trone og stor makt. Jeg så et av hodene hans, som om det var blitt dødelig såret, og hans dødelige sår ble lekt, og hele verden undret seg og fulgte etter dyret. Så tilba de dragen som ga makt til dyret. De tilba dyret og sa, «Hvem er som dyret? Hvem er i stand til å føre krig mot han?» Han ble gitt en munn som talte store ord og bespottelser, og han ble gitt makt til å holde på med det i 42 måneder. Så åpnet han sin munn til bespottelse mot Gud, for å spotte hans navn, hans bolig og dem som bor i himmelen. Det ble gitt ham å føre krig mot de hellige og overvinne dem, og det ble gitt ham makt over hver stamme, tungemål og folkeslag. Alle som bor på jorden skal tilbe ham, de som ikke har navnene sine skrevet i livets bok hos lammet som ble slaktet fra verdens grunnleggelse. Hvis noen har øre, han høre. Den som fører i fangenskap skal komme i fangenskap. Den som dreper med sverd skal selv drepes med sverd. Her er de helliges tålmodighet og tro. Deretter så jeg et annet dyr som kom opp av jorden. Det hadde 2 horn som et lam og talte som en drage. Og i det første dyrets nærvær utøver han all den makt det første dyret hadde, og han får jorden og de som bor på den til å tilbe det første dyret. Han som fikk det dødelige såret sitt lekt. Han utfører store tegn, slik at til og med han får ild til å falle fra himmelen ned på jorden i menneskers påsyn, og han forfører dem som bor på jorden ved de tegn som han ble gitt å gjøre foran dyret, og sier til dem som bor på jorden at de skal lage et bilde for det dyret som ble såret med sverdet og overlevde. Han ble gitt makt til å gi ånde til dyrets bilde, slik at dyrets bilde skulle snakke, og gjøre det slik at alle de som ikke ville tilby dyrets bilde, ble drept. Han gjør slik at alle, både små og store, rike og fattige, frie og slaver, tar imot et merke på sin høyre hånd eller på sin panne, og gjør slik at ingen kan kjøpe eller selge uten den som har merke eller dyrets navn eller tallet forans navn. Her er visdommen. La den som har forstand regne ut dyrets tall, for det er et menneskets tall. Hans tall er 666. Johannes åpenbaring, kapittel 14. Deretter så jeg, og se, et lam står på Sions berg, og sammen med ham 144.000, som hadde hans fars navn skrevet på sin panne. Og jeg hørte en røst fra himmelen, som lyden av mange vann, og lyden av kraftig torden. Og jeg hørte lyden av harpespillere som spilte på sine harper. De synger en ny sang foran tronen, foran de 4 livsvesener og de eldste. Ingen kunne lære den sangen uten de 144.000, som var kjøpt fra jorden. Dette er de som ikke var blitt urene med kvinner, for de er som jomfruer. Dette er de som følger lammet hvor han enn går. De ble kjøpt fra menneskene for å være førstegrøde for Gud og for lammet. Det ble ikke funnet svik i deres munn, for de er uten feil framfor Guds trone. Jeg så en annen engel som fløy midt på himmelen. Han hadde det evige evangeliet å forkynne for dem som bor på jorden, for hvert folkeslag, stamme, tungemål og folk. Og han sa med høy røst, «Frykt Gud, og gi ham ære,
for timen for hans dom kommet. Tilbe ham som gjorde himmelen og jorden, havet og vannets kilder. En annen engel fulgte etter og sa, Falt, falt Babel, den store byen, fordi hun har fått alle folkeslag til å drikke av sin utykts vredesvin. Så fulgte en tredje engel etter dem og sa med høy røst, Hvis noen tilber dyret og hans bilde og tar imot hans merke på pannen eller på hånden, da skal også han drikke av Guds vredesvin, som blir utøst ublandet i hans vredesbeger. Han skal pines med ild og svovel foran de hellige engler og foran lammet. Røyken av deres pine stiger opp i all evighet. De har ingen hvile, hverken dag eller natt, de som tilber dyret og hans bilde, og hver den som tar imot hans navns merke. Her er de helliges tålmodighet. Her er de som holder fast på Guds bud og troen på Jesus. Så hørte jeg en røst fra himmelen si til meg. Skriv! Salig er de døde som dør i Herren fra nå av. Ja, sier ånden, slik at de får hvile fra sitt strev, og deres gjerninger følger med dem. Og jeg så, og se, en hvit sky, og på skyen satt en som lignet menneskesønnen. På sitt hode hadde han en gullkrone, og i sin hånd en skarp sigd. En annen engel kom ut av tempelet og ropte med høy røst til han som satt på skyen. Sving sigden din og høst inn, for innhøstningens time kommet for deg, for høsten på jorden fullmoden. Han som satt på skyen svingte da sigden sin over jorden, og jorden ble høstet. Så kom en annen engel ut av tempelet som i himmelen. Han hadde også en skarp sigd, og en annen engel kom ut fra alteret. Han hadde makt over ilden og ropte med høy røst til han som hadde den skarpe sigden og sa, «Sving den skarpe sigden din og høst drueklasene på jordens vintre, for druene fullmodne på det!» Så svingte engelen sigden sin over jorden og høstet jordens vintre. Han kastet frukten i den store Guds vredes vinpresse. Vinpressen ble tråkket utenfor byen, og det fløt blod ut av vinpressen, helt opp til bislet på hestene, så langt som 1600 stadier utover. Johannes åpenbaring, kapittel 15. Deretter så jeg et annet tegn i himmelen. Stort og underfullt. Syv engler hadde de syv siste plagene, for med dem Guds vrede fullendt. Jeg så noe som lignet et hav av glass blandet med ild, og de som seiret over dyret, over bildet og hans merke, og over hans navns tall, så jeg stå på glasshavet. Og de hadde Guds harper. De synger Moses, Guds tjeners sang, og lammets sang og sier, «Store og underfulle dine gjerninger, Herre Gud, den allmektige. Rettferdige og sanne dine veier, du helliges konge. Hvem skal ikke frykte deg, Herre, og ære ditt navn? For du alene hellig, og alle folkeslag skal komme og tilbe innenfor deg, for dine rettferdige dommer blitt åpenbare. Etter dette så jeg, og se, tempelet, vitnesbyrdets bolig i himmelen ble åpnet. Ut av tempelet kom de sju englene som hadde de sju plagene kledd i rent skinnende vin. De hadde sine bryst ombundet med gullbånd. Et av de fire livsvesener ga da sju gullskåler til de sju englene, fulle av Guds vrede, han som lever i all evighet. Tempelet ble fylt med røyk fra Guds herlighet og fra hans kraft, og ingen var i stand til å gå inn i tempelet før de sju plagene fra de syv englene var fullført. Johannes åpenbaring, kapittel 16. Da hørte jeg en høy røst fra tempelet, som sa til de sju englene, «Gå og tøm skålene med Guds vrede ut over jorden!» Så gikk den første og tømte sin skål ut over jorden, og et ondt og grusomt sår slo ut på de menneskene som hadde dyrets merke, og på dem som tilba hans bilde. Så tømte den andre englen sin skål ut på havet, og det ble til blod som av en død mann,
og hver levende skapning i havet døde. Så tømte den tredje engelen sin skål ut på elvene og vannkildene, og de ble til blod. Jeg hørte engelen for vannene si: «Du er rettferdig, Herre, du som er, og som var, og som skal være, for du har dømt alt dette. For de har utøst hellige og profeters blod, og du har gitt dem blod å drikke, for det er hva de fortjener.» Jeg hørte en annen fra alteret si: «Ja, Herre, Gud, du allmektige, sanne og rettferdige er dine dommer.» Så tømte den fjerde engelen sin skål ut på solen, og det ble gitt en stor makt til å svi menneskene med ild. Menneskene ble svidd med stor hete, og de spottet Guds navn, han som har makt over disse plagene. Likevel omvendte de seg ikke slik at de ga ham ære. Så tømte den femte engelen sin skål ut på dyrets trone, og hans rike ble fullt av mørke. Og de bet seg i tungen på grunn av smerten, og de spottet himmelens Gud på grunn av smertene og sårene, men de omvendte seg ikke fra gjerningene sine. Så tømte den sjette engelen sin skål ut på den store elven Eufrat, og vannet i den tørket opp slik at veien for kongene fra øst kunne ryddes. Jeg så tre urene ånder som lignet frosker komme ut av dragens munn, ut av dyrets munn og ut av den falske profets munn. For de er demoners ånder som gjør tegn. De går ut til kongene på jorden og til hele verden for å samle dem til krigen på Guds, den allmektige store dag. Se, jeg kommer som en tyv. Salig er den som våker og tar vare på klærne sine, så han ikke går naken og de ser hans skam. Han samlet dem på stedet som på hebraisk kalles Hermageddon. Så tømte den sjuende engelen sin skål ut i luften, og en høy røst kom ut fra tempelet i himmelen fra tronen og sa: «Det er skjedd!» Det kom røster og torden og lyn, og det kom et stort jordskjelv, et så kraftig og stort jordskjelv som det aldri hadde vært siden det kom mennesker på jorden. Den store byen ble delt i tre deler, og folkeslagenes byer falt. Den store Babel ble husket hos Gud, slik at hun ble gitt begeret med hans harmes vredesvin. Så ble hver øy borte, og fjellene ble ikke funnet. Store hagel falt ned fra himmelen på menneskene. Hvert hagel veide omtrent en talent. Menneskene spottet Gud på grunn av plagen av haglene, for denne plagen var veldig stor. Johannes åpenbaring, kapittel 17. Deretter kom en av de syv englene, som hadde de syv skålene, og talte med meg. Han sa til meg: «Kom, jeg vil vise deg dommen over den store skjøgen som sitter på mange vann. Kongene på jorden drev hor med henne, og de som bor på jorden ble beruset av hennes horesvin. I ånden bar han meg så ut i ørkenen, og jeg så en kvinne sitte på et skarlagentrødt dyr, som var fullt av Guds bespottelige navn. Det hadde syv hoder og ti horn. Kvinnen var kledd i purpurrødt, og skarlagen og smykket med gull, kostbare steiner og perler. I hånden hadde hun et gullbeger fullt av avskyelighetene og urenheten av hennes horesliv. På pannen hennes var det skrevet et navn. En hemmelighet, Babylon den store, mor til skjøgene og til avskyelighetene på jorden. Jeg så at kvinnen var beruset av de helliges blod og av blodet av Jesu vitner. Da jeg så henne, undret jeg meg meget. Men engelen sa til meg: «Hvorfor undrer du deg? Jeg skal forklare deg hemmeligheten med kvinnen og dyret som bærer henne, det som har de sju hodene og de ti hornene. Dyret som du så var og er ikke, og det skal stige opp fra avgrunnen og gå bort til fortapelse. De som bor på jorden skal undre seg, de som ikke har sine navn skrevet i livets bok fra verdens grunnleggelse av, når de ser dyret som var, og ikke er, og likevel er. Her er den forstand som har visdom. De sju hodene er sju fjell som kvinnen sitter på. De er også sju konger. Fem er falt, den ene er nå, og den andre er ennå ikke kommet.
men når han kommer, skal han bare være en kort tid. Dyret som var og ikke er, er selv også den åttende, og er av de syv som går bort til fortapelse. De ti hornene du så er ti konger som enda ikke har fått noe rike, men de får myndighet som konger i en time sammen med dyret. De har en og samme tanke, og de gir sin makt og myndighet til dyret. Disse skal føre krig mot lammet, og lammet skal seire over dem, for han er Herrenes Herre og kongenes konge, og de som er med ham, de er kalte, utvalgte og trofaste. Så sa han til meg, «Vannene du så, hvor sjøgen sitter, er folk, skarer, folkeslag og tungemål. De ti hornene du så på dyret skal hate sjøgen, gjøre henne naken og forlatt, ete henne kjøtt og brenne henne med ild, for Gud har lagt det ned i hjertene deres og oppfylle hans hensikt, og ha en og samme tanke, og gi deres rike til dyret, inntil Guds ord er oppfylt. Kvinnen du så, er den store byen som hersker over kongene på jorden.» Johannes åpenbaring, kapittel 18. Etter dette så jeg en annen engel som kom ned fra himmelen. Han hadde stor makt, og jorden ble opplyst av hans herlighet. Han ropte kraftig og med høy røst og sa, «Falt! Falt er den store Babel! Hun som er blitt et bosted for demoner, et fengsel for hver uren ånd og et bur for hver uren og forhatt fugl. For alle folkeslag har drukket av hennes hores livs vredesvin, og kongene på jorden har drevet hor med henne, og kjøpmennene på jorden er blitt rike ved overfloden fra hennes luksus.» Jeg hørte en annen røst fra himmelen som sa, «Kom ut fra henne, mitt folk, for at dere ikke skal bli delaktige i hennes synder, og for at dere ikke skal få noen av hennes plager. For syndene hennes har nådd helt til himmelen, og Gud har husket hennes gjerninger. Gi henne igjen slik som hun ga dere, og betal henne dobbelt tilbake etter hennes gjerninger. I det begeret hun blandet, skal dere blande dobbelt opp for henne. I den grad hun har herliggjort seg selv og har levd i luksus, i samme grad skal dere gi henne plage og sorg. For hun sier i sitt hjerte, «Jeg sitter som dronning, jeg er ingen enke, og jeg skal ikke se sorg. Derfor skal hennes plager komme på en dag, død og sorg og hungersnød. Hun skal bli fullstendig opprent med ild, for sterk er Herren Gud som dømmer henne. Kongene på jorden som har drevet hor med henne, og som har levd i luksus med henne, skal gråte og klage over henne når de ser røyken der hun brenner. De skal stå på avstand av frykt for hennes plage og si, «Ved, ved den store byen Babel, den mektige byen, for på en time er dommen din kommet. Kjøpsmennene på jorden skal gråte og sørge over henne, for ingen kjøper varene hennes lenger. Varer av gull og sølv, kostbare steiner, perler, fint lin og purpur, silke og skarlagen, all slags sitrontre, all slags gjenstander av elfenben, og av det mest kostbare treslag, bronse, jern og marmor, kanel og røkelse, velduftende olje og virak, vind og olje, fint mel og hvete, kveg og sauer, hester og vogner og menneskets kropper og sjeler. Frukten som din sjel lengter etter er blitt borte fra deg, og all skinnende luksus er blitt borte fra deg, og du skal aldri finne det mer. De som handler med disse ting, de som ble rike ved henne, skal stå på avstand av frykt for hennes plage og gråte og klage. De sier, «Ved! Ved den store byen som var kledd i fint lin, purpurrødt og skarlagen og smykket med gull og kostbare steiner og perler, for på en time ble hele denne store rikdommen ødelagt. Hver skipsfører, alle som reiser med skip, sjømenn og alle som har sitt arbeid på havet sto på avstand, og de ropte da de så røyken fra hennes brann og sa, «Hva er som denne store byen?» De kastet støv på hodet og ropte, gråt og klaget og sa, «Ved, ved denne store byen hvor alle som har skip på havet ble rike ved hennes rikdom, for på en time er hun blitt lagt øde. Fry deg over henne, du himmel, og dere hellige apostler og profeter, for Gud har dømt henne for dere med en rettferdig dom.
Deretter løftet en veldig engel opp en stein, så stor som en kvernstein, og kastet den i havet og sa: «Slik skal den store byen Babel bli kastet ned med stor kraft, og den skal aldri bli funnet mer. Lyden av harpespillere, musikere, fløytespillere, basunblåsere skal aldri høres i deg mer. Ingen håndverker i noe håndverk skal bli funnet i deg mer, og lyden av en kvernstein skal aldri høres i deg mer. Ikke noe lampelys skal skinne i deg mer, og røsten av brudgom og brud skal aldri høres i deg mer. For dine kjøpmenn var de store menn på jorden, og ved din trolldom ble alle folkeslag forført. Det ble funnet blod av profeter og hellige i henne, og alle dem som har blitt myrdet på jorden.» Johannes åpenbaring, kapittel 19. Etter dette hørte jeg en kraftig røst av en stor skare i himmelen som sa: «Halleluja! Frelsen og æren og prisen og makten tilhører Herren vår Gud, for sanne og rettferdige er hans dommer. For han har dømt den store skjøgen som fordervet jorden med sitt horesliv, og blodet av sine tjenere har han hevnet på henne, det som ble utøst av henne.» Igjen sa de: «Halleluja! Røyken fra henne stiger opp i all evighet.» De 24 eldste og de 4 livsvesener falt ned og tilba Gud som satt på tronen, og de sa: «Amen! Halleluja!» Da kom en røst fra tronen som sa: «Pris vår Gud, alle dere, hans tjenere, og de som frykter ham, både små og store.» Jeg hørte noe som lignet røsten av en stor skare, som lyden av mange vann og lyden av mektige tordenskrall, som sa: «Halleluja, for Herren Gud, den allmektige, hersker som konge. La oss være glade og fryde oss og gi ham ære, for lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg rede. Det ble gitt henne å pynte seg i fint lin, rent og skinnende, for det fine linet er det helliges rettferdige gjerninger.» Så sa han til meg: «Skriv, salige er de som er innbudt til lammets bryllupsmåltid.» Og han sa til meg: «Disse ord er de sanne Guds ord.» Jeg falt ned ved føttene hans for å tilbe ham, men han sa til meg: «Se til at du ikke gjør det. Jeg er en medtjener sammen med deg og dine brødre, de som har Jesu vitnesbyd. Gud skal du tilbe, for Jesu vitnesbyd er profetiens ånd.» Jeg så himmelen åpnet, og se, en hvit hest. Han som sitter på den heter trofast og sannferdig, og han både dømmer og fører krig i rettferdighet. Hans øyne er som en ildslue, og på hans hode er det mange kroner. Han har et navn skrevet som ingen kjenner uten han selv. Han er kledd i en skjortel dryppet i blod, og hans navn er Guds ord. Himmelens hærer, kledd i fint lin, hvite og rene, fulgte ham på hvite hester. Ut av hans munn går det et skarpt sverd, for at han skulle slå folkeslagene med det, og han skal selv herske over dem med jernstav. Han trår selv vinpressen med den allmektiges Guds harme og vrede. Han har et navn skrevet på sin skjortel og på sin hofte: «Kongers konge og herrers herre.» Da så jeg en engel som sto i solen. Han ropte med høy røst og sa til alle fuglene som flyr midt på himmelen: «Kom og samle dere til den store Guds måltid, så dere kan ete kjøtt av konger, hærfører, mektige menn og hester og dem som sitter på dem, av alle frie og slave, både små og store.» Jeg så dyret, kongene på jorden og deres hærer som var samlet for å føre krig mot han som satt på hesten og mot hans hær. Så ble dyret fanget, og sammen med ham, den falske profet som gjorde tegn framfor ham. Med disse tegnene hadde han forført dem som hadde tatt imot dyrets merke og dem som tilba hans bilde. Disse to ble kastet levende ned i ildsjøen, som brenner med svovel. De andre ble drept med sverdet som gikk ut fra hans munn som satt på hesten, og alle fuglene ble mettet av deres kjøtt. Johannes åpenbaring, kapittel 20. Deretter så jeg en engel som kom ned fra himmelen. Han hadde nøkkelen til avgrunnen og en stor lenke i hånden. Han grep dragen, den gamle slange som er djevelen og Satan,
og bandt han for 1000 år, og han kastet han ned i avgrunnen og stengte ham inne og satt et seil over han, for at han ikke lenger skulle forføre folkeslagene før de 1000 år var til ende. Men etter alt dette skal han bli løslatt for en kort tid. Jeg så troner, og noen satte seg på dem, og det ble overgitt til dem å holde dom. Deretter så jeg sjelene til dem som var halshogd for Jesu vitnesbyrds skyld og for Guds ords skyld, de som ikke hadde tilbedt dyret eller hans bilde, og som ikke hadde tatt imot hans merke på pannen eller hånden. De levde og regjerte med Kristus i 1000 år. Men de andre døde ble ikke levende igjen før de 1000 år var omme. Dette er den første oppstandelsen. Salig og hellig er den som har del i den første oppstandelsen. Over dem har den annen død ingen makt. Men de skal være prester for Gud og Kristus, og de skal regjere med ham i 1000 år. Når de 1000 år er omme, skal Satan slippes fri fra sitt fengsel. Han skal gå ut for å forføre folkeslagene som er ved de 4 verdenshjørner, Gog og Magog, for å samle dem til strid. Tallet på dem er som havets sand. De dro opp på jordens høyslette og omringet de helliges leir og den elskede byen. Ild falt ned fra Gud fra himmelen og fortærte dem. Djevelen som forførte dem ble kastet i sjøen med ild og svovel, der dyret og den falske profet er, og de skal pines dag og natt i all evighet. Deretter så jeg en stor hvit trone og han som satt på den. Jorden og himmelen flyktet for hans åsyn, og det ble ikke funnet noe sted for dem. Jeg så døde, små og store, stå innenfor Gud, og bøker ble åpnet. Og en annen bok ble åpnet, livets bok, og de døde ble dømt etter det som var skrevet i bøkene, etter sine gjerninger. Havet ga fra seg de døde som var i det, og døden og dødsriket ga tilbake de døde som var i dem, og de ble dømt hver etter sine gjerninger. Deretter ble døden og dødsriket kastet i ildsjøen. Dette er den annen død. Hver den som ikke ble funnet innskrevet i livets bok, ble kastet i ildsjøen. Johannes' åpenbaring, kapittel 21. Og jeg så en ny himmel og en ny jord, for den første himmel og den første jord var borte, og havet er ikke mer. Og jeg, Johannes, så den hellige byen, den nye Jerusalem, komme ned fra Gud fra himmelen, gjort i stand som en brud smykket for sin brudgom. Jeg hørte en høy røst fra himmelen som sa, «Se, Guds bolig er hos menneskene, og han skal bo hos dem, og de skal være hans folk. Gud selv skal være hos dem og være deres Gud. Gud skal tørke bort hver tåre fra deres øye, og døden skal ikke være mer, heller ikke sorg eller gråt eller smerte skal være mer, for de første ting er blitt borte.» Så sa han som satt på tronen, «Se, jeg gjør alle ting nye.» Han sa til meg, «Skriv, for disse ord er sanne og troverdige.» Han sa til meg, «Det er skjedd. Jeg er alfa og omega, begynnelsen og enden. Den som tørster, vil jeg gi av kildene med livets vann uten betaling. Den som seirer skal arve alle ting, og jeg vil være hans Gud, og han skal være min sønn. Men de feige, vantro, avskyelige, morderne, de som lever i hor, trollmennene, avgudsdyrkerne og alle løgnerne skal få sin del i sjøen som brenner med ild og svovel, den som er den annen død. En av de 7 englene som hadde de 7 skålene, fylt med de siste 7 plagene, kom deretter til meg, talte med meg og sa, «Kom, jeg skal vise deg bruden, lammets hustru.» I ånden førte han meg av sted til et stort og høyt fjell, og viste meg den store byen, den hellige Jerusalem som stiger ned fra himmelen, fra Gud, den som har Guds herlighet. Den hadde et lys som den mest kostbare stein, som en jaspisstein som funklet som krystall. Den hadde også en stor og høy mur med 12 porter og 12 engler ved portene. På den var det skrevet navnene på de 12 Israels stammer. 3 porter mot øst, 3 porter mot nord, 3 porter mot sør og 3 porter mot vest. Muren rundt byen hadde 12 grunnsteiner, og på dem sto navnene på lammets 12 apostler. Han som talte med meg hadde et gullrør.
Med det skulle han måle byen, portene og muren. Byen strekker seg utover som en firkant. Lengden er den samme som bredden. Han målte byen med røret. 12 000 stadier, lengden og bredden og høyden av den er like. Deretter målte han muren rundt byen. 144 alen etter menneskemål, som også er englemål. Muren var bygd av jaspis, og byen var av rent gull, glinsende som glass. Grunnsteinen i byens mur var smykket med alle slags kostbare stener. Den første grunnsteinen var jaspis, den andre safir, den tredje kalkedon, den fjerde smaragd, den femte sardonyx, den sjette sarder, den sjuende krysolitt, den åttende beryl, den niende topas, den tiende krosopras, den ellevte hyasint og den tolvte ametyst. De 12 portene var 12 perler. Hver enkelt port var av en perle. Byens gate var av rent gull, som gjennomsiktig glass. Men jeg så ikke noe tempel i den, for Herren Gud, den allmektige, og lammet er dens tempel. Byen har ikke bruk for solen eller månen til å skinne i den, for Guds herlighet opplyser den. Lammet er dens lys. De frelstes folkeslag skal vandre i dens lys, og kongene på jorden fører sin herlighet og ære inn i den. Dens porter skal aldri være stengt om dagen. Natt skal det ikke være der. De skal føre folkeslagenes herlighet og ære inn i den, men det skal aldri noensinne komme noe inn i den som gjør den uren eller er årsak til styggedom eller løgn, men bare de som er innskrevet i livets bok hos lammet. Johannes' åpenbaring, kapittel 22. Han viste meg en ren elv med livets vann, som funklet som krystall, og som strømmer ut fra Guds og lammets trone. Midt i byens gate og på begge sider av elven vokser livets tre, som bærer 12 frukter. Hvert tre gir sin frukt hver måned. Bladene på treet er til legedom for folkeslagene. Det skal ikke lenger være noe forbannelse, men Guds og lammets trone skal være i byen, og hans tjenere skal tjene ham. De skal se hans ansikt, og hans navn skal være på deres panne. Natt skal det ikke være der. De trenger ingen lampe, og heller ikke lys fra solen, for Herren Gud gir dem lys, og de skal herske som konger i all evighet. Deretter sa han til meg, «Disse ord er trofaste og sanne. De hellige profeters Herre, og Gud sendte sin engel for å vise sin tjenere de ting som skal skje om kort tid. Se, jeg kommer snart. Salig er den som tar vare på de profetiske ord i denne boken.» Jeg, Johannes, så og hørte alt dette, og da jeg hørte og så, falt jeg ned for å tilbe foran føttene på engelen som viste meg alt dette. Da sa han til meg, «Se til at du ikke gjør det, for jeg er en medtjener sammen med deg og dine brødre profetene og dem som tar vare på ordene i denne boken. Gud skal du tilbe.» Han sier til meg, «Sett ikke seil på de profetiske ord i denne boken, for tiden er nær. Den som gjør urett, la han fortsatt gjøre urett. Den som er uren, la han fortsatt være uren. Den som er rettferdig, la han fortsatt være rettferdig. Den som er hellig, la han fortsatt være hellig. Se, jeg kommer snart, og min lønn er med meg, for å gi enhver igjen etter hans gjerning. Jeg er alfa og omega, den første og den siste, begynnelsen og enden. Salig er de som følger hans bud, slik at de kan ha rett til livets tre og komme inn gjennom portene til byen. Men utenfor er hundene, trollmennene, de som lever i hor, mordere, avgudsdyrkere og hver den som elsker å gjøre løgn. Jeg, Jesus, har sendt min engel for å vitne for dere om disse ting i menighetene. Jeg er Davids rotskudd og ætling, den strålende morgenstjernen. Ånden og bruden sier «Kom!» Den som hører skal si «Kom!» Den som tørster skal komme, og hver den som vil skal ta livets vann som gave. For jeg vitner for hver den som hører de profetiske ordene i denne boken. Hvis noen legger noe til alt dette, skal Gud legge på ham de plager det er skrevet om i denne boken. Og hvis noen tar bort noe fra ordene i denne profetiske boken, da skal Gud ta hans del bort fra livets bok, fra den hellige byen og fra det som er skrevet om i denne boken. Den som vitner om alt dette sier «Ja,
Jeg kommer snart. Amen. Ja, kom, Herre Jesus. Vår Herre Jesu Kristi nåde være med dere alle. Amen.